Skanska på mange vis illustrasjon på det jeg nå ønsker å stå for. Og så er det sånn at jeg jo stolt av å ha Skanska som medlem. Veldig stolt. De har vært hos oss i det fellesskapet vi en del av i 110 år. De har alltid stått for seriøsitet og bærekraft. De har en policy på å ta vare på folka sine, hente inn lærlinger og bygge et seriøst arbeidsliv. Og de bygger Norge. Og de bygger våre hus, de bygger våre arbeidsplasser. Så jeg veldig stolt av det. Og så tror jeg vil gi ekstra skryt til Ståle som står i spissen for dette, som bunn gjennomført opptatt av bærekraft. Og jeg ønsker å være ledende på det bærekraftsarbeidet vårt. Så klart at her har vi et veldig stort og seriøst selskap som har vært med oss lenge. Og jeg helt sikker på at de kommer til å være med oss lang tid fremover også, fordi at de så progressive og fremoverlent, men med historien som de tar vare på. Vi har vært en veldig sterk tilhenger av å jobbe for en mer bærekraftig fremtid, sant? I samfunnet for øvrig, men spesielt i bygge- og anleggsnæringen, og innenfor de tingene vi kan bidra med. Og det som gleder meg mest nå er jo den fremoverlente holdningen som NHO har til det grønne skiftet til bærekraft. Sant? Det er liksom en rød tråd i alt, og gjennom min styreplass i NHO så ser jeg jo også nå at det fremtidsbildet deles av flere og flere næringer. Så nå blir vi en veldig kraftig stemme da, i den omstillingen som trengs. Og spesielt nå i etterkant av korona blir det veldig viktig at det private næringslivet bidrar til det grønne skiftet. Men tusen takk for medlemskapet. Tusen takk for det aktive medlemskapet dere har. Og tusen takk for at dere står opp for det organiserte arbeidsliv. Det trengs mer enn noen gang. Og kanskje enda mer enn nå etter koronaen. Så jeg veldig stolt av å lov å gi deg dette. Og takk deg for de 110. Jeg vet at du garanterer 110 neste år også. Ja, det ser jeg. Så gjør vi sånn. Vi gjør sånn. Altså sånn. Da sier jeg først og fremst tusen takk. Vi har helt siden historien vår, eller siden starten, vært opptatt av å være steder hvor du er med og former rammebetingelsen for næringslivet. Hvor du er med å forme den næringslivspolitikken som vi tror på. Mm. Hvor du er med å sørge for rammer og ivareta det organiserte arbeidslivet. Vi er opptatt av å være på en arena der vi får lov til å være med og bidra til å utforme næringspolitikken. Rammebetingelsene for den stolte næringen som vi er en del av. Vi er opptatt av å være i et kollegium med selskap og organisasjoner som virkelig jobber sammen mot en bedre fremtid. Du har ekstremt med kake. Den er jo et av våre eldste medlemmer. Ja, gratulerer. 110 år.